Ja, det nummer 30 i butikken det, og hovedoppslag denne gangen. Det ikke helt uventet at vi ser på den krigen som mellom lavpriskjedene. Den blir jo bare verre og verre, med bleiepakker og gratis barnemat og hvem vet hva. Der har Gisholdt noen synspunkter. Professoren har sterke synspunkter her. Han sier at nå kjedene desperate, og han sier vi går mot et epokeskifte i handelen, takket være denne desperasjonen. Men vi har jo hyggelige saker også. Vi har en veldig hyggelig sak. Vi har en ny konkurranse som kåret vinner i. Vi har kåret vinnerne i Dagligvarehandelens grillkonkurranse. Det med ny Stadionparken på supermarkedsiden. Og så det Bunnpris Havstad på lavpris- og nærbutikksiden. Vi gratulerer vinnerne. De får fine premier og blir med til Danmark i høst. For å grille mer. Kan ikke grille nok. Vinter som sommer. Og så har vi et bilag denne gangen også, et informativt bilag om kaffe. Her får du en grundig innføring i denne varegruppen, som ikke bare er stor og trekker folk, men som også er svært lønnsom. Så les det nøye. Viktig sak. Morsom sak. Og som vi pleier å si, hvis du ikke har et abonnement, så bestill en nå. Med en eneste gang.